Hvordan har du det, Aksel? Jeg er sliten. Er vi, de der ballene med 80 kilo vann i, de hadde vi en annen gang i uka her også. Det er helt jævlig. Hva vil du huske best fra Mesternes 2021? Jeg husker nok de jeg var her sammen med. Du blir veldig godt kjent når du er så tett sammen, både i konkurranser og ja, måltider, lagermat, alt som er. Og så har vi hatt et par, altså den siste var knallhard, men vi har hatt et par andre konkurranser også, som har vært jævlig harde. Så, jeg tror det er en mix av de harde konkurransene og de folka vi har gjort det sammen med som blir minne. Er kroppen like helt? Ja, men den er litt... Det er jo en grunn til at jeg ga meg med alpint, for jeg har særlig et kne som ikke har vært så bra. Og det har fått kjørt seg på noen av øvelsene, så det blir nok noen roligere dager nå etterpå. Etter tre uker på innspilling, hvordan blir det å komme hjem til kjæresten? Det blir koselig. Skal dere feire sammen? Hun vet ikke jeg har vunnet, for jeg er jo helt hemmelig, så vi får se. Så gikk det så langt på slutten her at det var egentlig litt samme av hvem som vant? Ja, det var et tidspunkt jeg bare håpte at Aksel skulle treffe, altså, for jeg var altså så sliten og så på felgen. At, ja. Men det var en hard finale, det kan jeg bare med hånden på hjertet si. Jeg har knapt vært så sliten noen gang. Ikke engang hvis du ser tilbake på din profesjonelle karriere? Nei, jeg har aldri vært så sliten som det er. Det er utmattende på en helt annen måte. Og, man graver så djupt etter små krefter, og så får man jo mange slag i trynet når man ikke treffer. Da. Så det er klart det er demotiverende, men samtidig så er det jo det er det dette handler om. Det handler om å presse grenser, og handler om å ta ut det litt ekstra som man har. Så Aksel er en verdig vinner, og det er utrolig gøy å kjempe mot han da. Dag Erik. Ferdig med den 12. sesongen av Mesternes Mester. Nei, det er mulig. Ja, det føles fantastisk. Vi har hatt utrolig uker her i Arendal. Det er veldig rart å dra Mesternes-sirkuset til Norge, men det har gått kjempefint. Mye smittevern og mye hensyn å ta. Finalen må jeg si er det råeste jeg har vært med på noen gang. To utmåttet fyrer som stod og kastet, eller skjøt med spretter på slutten. Jeg synes det var helt fantastisk. Var det for vanskelig å komme i mål her? Nei, jeg tror ikke det. De klarte det begge to, men aldri har vel noen vinnere måtte slite så enormt for å passe den målstreken. Og så treffe med tre av disse blinkene på spretterten. Det var nesten en menneskelig oppgave underveis, men jeg har jo klart det også, og jeg synes det er en veldig verdig vinner. Hvordan vil du liksom rate denne 12. sesongen, en veldig spesiell koronasesong her i Norge? Det har vært unntakstilstand. Vi er jo bare lykkelige for at vi har fått lov til å produsere. At vi har fått lov til å komme til Arendal, vi har fått lov til å gjennomføre sesong 12. Som jeg, akkurat her jeg står nå på stranda i Fevik, tenker er det tøffeste vi har laget noen gang.